I forbindelse med at vi har publisert en ny episode på Patreon i dag, så skal vi legge ut et gammelt intervju. I dag har vi et intervju med forfatteren bak boka Det digitale dopet. Vi ble publisert i september i år, så nå kommer den ut på den åpne podcasten. Vi har også en ny episode på vår Patreon, tiderpenger.no/patreon, eller patreon.com/tiderpenger. Og da kan du kan også finne det via Spotify. Det finns link i beskrivelsen, hvis du vil. Bare søk tid der penger på Spotify, så finner du den linken til Patreon. Dagens intervju med Torkil Færø, som har skrevet boka Pulskuren. Vi jo blitt ganske opptatt av selvforbedring i forskjellige former. Her en perfekt måte for å forstå pulsklokka sin. Det den vi har publisert på Patreon. Nå begynner det intervjuet om det digitale dopet. Mye å lære om telefonen. Ja. Da har vi gjennomført et nytt intervju med forfatter Ole Petter Gjelle, som en lege som har skrevet 4 bøker, og vi skal snakke i dag om, eller gjennomført intervju som handler om boka Det digitale dopet, hva mobilavhengighet og mobilbruk gjør med hjernen din, og hvordan det påvirker ting. Hva du synes om intervjuet, Petter? Jeg synes det var kjempebra. Jeg synes du fikk frem akkurat det jeg håpet du skulle få frem i intervjuet, så spørsmålene var kjempebra. Nå må jeg jo få lov å liksom tilføye at jeg leste den boken i sommer, og syntes den var kjempebra og veldig viktig. Og på basis av det så kontaktet jeg deg om å få Ole Petter Gjelle på podcasten. Så jeg er jo litt bias her, men jeg synes at budskapet er utrolig viktig, for jeg tror at folk er sløve i forhold til skadevirkningene. Du nevner jo innledningsvis i intervjuet at du hadde tatt kollektivtransport hvor alle sitter og ser på telefonene sine. Jeg gikk tur med hunden langs stranden i går, og der var det akkurat det samme. Folk sitter sammen, alle sitter og ser på telefonene sine, ingen snakker sammen. Det er en ukultur som trengs endret. Altså hvis vi bruker så mange timer om dagen som Gjelle har, jeg vet at han har grunnlag for å påstå, det er klart at vi tar den tiden fra noe annet. Og det er viktig, ikke bare det, altså at det er at man kanskje kaster bort tid, men også følgende av det vi gjør, altså følgende av å som for øvrig kommer veldig godt frem i boken, av å da se på, spesielt for unge, altså alt er vellykket på, som de ser på de forskjellige appene, det være seg Instagram eller TikTok og det andre som de følger med på, og som gjør at individet føler seg, selv føler seg mislykket, den som ser føler seg mislykket, og at også fremprovosere depresjoner. Det er ting vi skal ta på alvor. Dette er ikke bare å ikke se så mye på telefonen din. Vi snakker om varige skader. Skal vi bare gå i gang med intervjuet da? Ja, la oss gå i gang med intervjuet, og jeg håper at virkelig at så mange som kan få med seg dette intervjuet, for dette er viktig. Hvis du skal se på det her situasjonen vi ser i samfunnet i dag, eller la meg beskrive det, jeg tok bussen i går, jeg tar ikke så veldig ofte kollektivtransport, og sitter på busstoppet og ser over meg, det flere busstopp der, og jeg ser folk i alle aldre, så godt som 100% sitter med å stirre på en liten skjerm med en tommel som beveger seg i en evig scroll. Folk ser ut som zombier på. Og det deprimerer meg til et så dypt nivå som jeg nesten ikke kan beskrive. Hvordan vil du se på det hvis du tar det som en lege, hvis det er på en måte det man kommer inn med som symptomer? Hva er det vi ser på her? Jeg vil jo si at jeg synes det er dypt urovekkende. Og altså, dette er jo blitt normen. Faktisk så tror jeg det er sånn at hvis du går inn på en T-bane i morgenrush i Oslo, og du setter deg ned, og så legger du mobilen i lomma, så stirrer du bare ut i vogna, så begynner jo folk å lure på om det er noe galt med deg, vet du. Fordi absolutt alle andre sitter
helt fanget i mobilen sin, enser ikke hva som skjer rundt det. Altså, det finnes vel knapt en arena i livene våre hvor vi ikke lenger bruker mobiltelefonen og på skjerm. Altså, vi har den på soverommet når vi bør sove. Vi har den med oss på do. Vi har den når vi spiser, når vi kjører bil, når vi sitter i møter. Og jeg tror det mest urovekkende ved det, det at i dag så bruker vi i snitt da 4-5 timer på noe vi ikke brukte noe tid på for 10-15 år siden. Og det klart, bruker du 4-5 timer mindre, eller på noe som du aldri brukte tid på før, så det noe vi gjør mindre av. Og det tror jeg det mest urovekkende ved bruken av skjerm, at det så mange andre ting som så viktige for oss mennesker for å ha det bra, som blir skadelidende når vi bruker så mye tid på skjerm. Det noen, altså vi hører jo veldig mye snakk om fra litt sånn amatører, sånne som meg for eksempel, som sier ja, det utløser hormoner i hjernen din når du får en like, og du sitter der og ruser deg, som du sitter med her og innsprøyter i handen, men det jo bare meg som en amatør. Finns det noe du kan målbart si at det gjør noe med hjernen din som kan måles på et eller annet vis, som gjør at den her tilsynelatende avhengigheten skapes? Hva det som skjer? Ja, absolutt. Altså, vi har jo et belønningssenter inne i hjernen vår, og det belønningssenteret, det evolusjonsmessige poenget med belønningssenteret vårt, å påvirke adferd. Sånn at når vi gjør ting som bra for oss, så skal vi bli belønnet. For eksempel, hvis du får nok søvn, hvis du spiser god mat, hvis du har sex, hvis du beveger deg, så utløser det en dopaminutskillelse som gjør at du føler velvære. Det belønningen din. Det forsterker selvfølgelig den gode adferden, altså som påvirkes hjernen vår gjennom evolusjonen til å ta gode valg, sånn at vi lever, overlever. Og så viser det seg, uten at vi helt skjønner hvorfor, at vi får en ganske så betydelig utskillelse av dopamin også, når vi for eksempel hører disse varslene på telefonene våre, når vi ser at noen har vært inne og likt bildene våre. Og vi tror vel det handler om menneskelige behov til å være en del av et fellesskap, bli sett, bli anerkjent, det gir en belønning, fordi at det å være en del av en flokk, bli sett, bli anerkjent, det beskyttet oss mot fiender, for eksempel, på savannen. Var du i en flokk, så var du beskyttet, i motsetning til å være alene. Så kort fortalt, ja, når det plinger på telefonen din, når du ser at det noen som har likt bildet ditt, når du har fått en ny følger på Instagram, og så videre, så skilles det ut dopamin, vi føler velvære, vi blir avhengig. Og det jo det som skiller denne teknologien vi bruker så mye i dag, for eksempel mobiltelefoner og skjermer, fra gårsdagens teknologi, TV og radio. Den viktigste forskjellen at mobiltelefonen din, alt fra innpakningen til fargene på ikonene, for eksempel Instagram, alle disse regnbuefargene, til lyder, til egenskaper med likes og streaks og så videre og så videre. Det laget for å gjøre deg avhengig. Altså det laget av teknologiselskapene for å distrahere deg vekk fra det du driver med over på deres plattformer. Da tjener de penger. Så denne teknologien veldig avhengigskapende, og det kan vi måle. Vi kan måle det ved gjennomlyst i hjernen hos levende mennesker som inne på Facebook, får disse lydene, så ser vi at det lyser opp med dopaminutskillelse i belønningssenteret. Så ja, uten tvil, det avhengighetsskapende. Så vi har hørt mye snakk om hormoner, og det som sånne folk som ikke vet noe sånn som meg sier, liksom, ja, det er dopamin, det er endorfin, det er adrenalin, det kun dopamin, og ikke minst, hva dopamin og eventuelt andre ting som skilles ut? Ja, det flere kjemiske stoffer som skilles ut. Akkurat til dette belønningssenteret vårt, så det dopamin som står helt sentralt. Og dopamin et signalstoff i hjernen. Det brukes til veldig mye forskjellig. Tidligere så trodde man bare det var viktig for motoriske bevegelser. Vi vet at pasienter med Parkinsons sykdom, som skjelver og beveger seg langsomt, de har en forstyrrelse i mengden. Dopamin, de har for lite hjernen. Men
Så ble det gjort noen forsøk på 1950-tallet, hvor man brukte rotter og mus i bur, og fikk de til å trykke på en knapp som var inne i buret, for rotter jo veldig nysgjerrige. Så de trykker på denne knappen, og da får de en dopaminutstillelse i hjernen. Det en elektrisk ledning som implantert rett inn i belønningssenteret deres. Og da målte man, og da så man at det var først og fremst dopamin, men det også det vi kaller endorfiner, som kroppens egne morfinlignende substanser, som vi også skiller ut når vi trener, for eksempel. Og så det adrenalin og noradrenalin, som viktig for å stimulere til økt aktivitet i hjernen. Det litt avhengig av hva du bruker mobilen til. Så det en haug med kjemiske stoffer, men akkurat når det gjelder avhengighet og belønning, så det dopamin som klart viktigst. Hvordan vil du sammenligne de her kjemikaliene med kjemikalier du injiserer? For eksempel det som har vært mye omtalt, som de nye narkotiske stoffene i USA nå, som veldig potent, eller klassiske som heroin og kokain. Og, er det mulig å sammenligne de her interne narkotiske stoffene med dem du injiserer? Ja, altså i aller høyeste grad. Altså disse, altså dopamin som vi mennesker skiller ut, det vårt naturlige signalstoff, og det skiller vi ut når vi gjør ting som i utgangspunktet skal være bra for oss, det for å påvirke adferd. Så godt som alle de kjente rusmidlene vi kjenner til, fra legale rusmidler som alkohol og nikotin til illegale, kanskje spesielt disse sentralnervøs stimulerende rusmidlene som amfetamin og kokain og MDMA og sånt, så vet vi at alle de fører til en massiv utskillelse av dopamin i belønningssenteret også. Så sånn rent kjemisk, så det mye av det samme. Du nevnte for å påvirke adferd. Kjemikaliene som skilles ut i hjernen der for å subtilt veilede oss gjennom livet? Og, for jeg tenker på, hvis jeg har vært med i en ekstrem situasjon, la oss si en nestenulykke eller noe sånt, så etterpå så føler du deg utrolig bra. Altså hvis du kommer deg gjennom noen krise, er det kjemikalier som prøver å påvirke adferd, sånn at neste gang skal jeg også komme meg gjennom det? Og er det noe som de her selskapene manipulerer? Er det det som skjer? Litt vanskelig spørsmål å svare på. Altså poenget med, hvis vi ser det i et sånn fulle perspektiv, da, makroperspektiv, så jo hjernens viktigste rolle, sånn rent evolusjonsmessig, det å holde oss i livet lenge nok til at vi rekker å videreføre arten. Altså rett og slett, hjernens viktigste oppgave å holde oss i livet lenge nok til at vi har sex og viderefører arten vår og reproduserer. Og i utgangspunktet da, så jo alle de tingene vi gjør som øker sannsynligheten for at vi lever lenge nok til at vi rekker å videreføre arten, det vil føre til en belønning. For eksempel å bevege seg, og det at du har overlevd en krisesituasjon, ja, så får du en belønning, fordi da skal du forhåpentligvis lære hva var det du gjorde i den krisesituasjonen som gjorde at du kom helskinnet gjennom det. Da gjør du det samme kanskje neste gang. Jeg kan prøve å svare på spørsmålet på litt annen måte, fordi det få som kan mer om dopamins rolle i belønning i hjernen når det gjelder avhengighet enn teknologigigantene i Silicon Valley. Altså, de kan ekstremt mye om dette, og de bygger sin teknologi på den kunnskapen som forskning har gitt oss om hvordan kan du lage produkter som i størst mulig grad fanger vår oppmerksomhet og gjør oss avhengige. Og det akkurat det de driver med. Interessant at du sier det, for det her noe vi igjen får høre anekdotisk, at det minst like mye folk som eksperter på menneskelig psykologi som på utvikling, som med å lage ting som mobilspill. En trend som jeg merket meg, som jeg vet ikke om du har sett på, at altså mobilspill ikke spesielt artig lenger, men de veldig, veldig avhengighetsskapende. Og når iPhone kom, så var det veldig mye ting som var der for å underholde oss, og det var genuint underholdende. Men hvis du ser på hvordan spill en tenåring spiller på mobilen i dag, så virker veldig mye å være veldig mye sånn reward-basert, at du skal bygge opp en digital formue, og så skal du bruke det for å bli større, og så skal du bygge opp en digital formue.
og golfspill handler om fiktiv konkurranse. Jeg prøvde å spille golf en dag på mobilen, og det var helt åpenbart at hele greia var bare helt fake. Det var, her var bare for å lure penger ut av meg, og det prøver å stimulere opp masse følelser med. Stemmer de her antakelsene at de faktisk bruker det her? Er det dokumentert at de sitter psykologer og jobber med nyanser, som du sier, farger, de her dynamikkene med coins eller likes eller... Oh, ja. Om det er akkurat psykologer som sitter og jobber med det, det er jeg ikke sikker på. Og det er jo flere nå som har kommet fram, som har jobbet i disse store teknologigigantene, Meta for eksempel, eier av Facebook og Instagram, som rett og slett sier, vet du hva, da vi startet Facebook og Instagram, vi hadde jo som mål å få flest mulig brukere, og få dem til å bruke mest mulig tid på våre plattformer. Det skaper annonsinntekter og så videre. Men de sier vi hadde ingen idé om at det ville være så avhengighetsskapende. Altså det var det de hadde i tankene, men de trodde ikke det skulle være så effektivt. Og det er definitivt folk som sitter og fintuner fargekombinasjoner på appen, altså på ikonene, på lydene. Lydene er helt tilfeldige. Vi vet jo for eksempel at hvis du gjør et enkelt grep på mobilen din, og gjør alle appene dine grå, sånn at telefonen din ser dritkjedelig ut, hjemmesiden din har bare grå ikoner, så bruker vi Instagram 30% mindre. Wow. Og så er det en annen ting også, tror du, i tillegg til å gjøre det avhengighetsskapende, som jeg tror er kanskje en like viktig forklaring på hvorfor vi bruker disse skjermene våre, appene, så mye. Ofte mer enn det vi vil selv, og definitivt mer enn det som er bra for oss. Og det handler om noe vi kaller stoppsignaler. Altså, et stoppsignal, det er jo noe som er innebygget i teknologien du bruker, som sender et signal til deg om at nå må du revurdere om du skal fortsette med det du holder på med, eller gjør noe annet. Ikke sant? Du ser på gammeldags analog TV, og så er Dagsrevyen ferdig klokken 19.30, for eksempel. Da må du vurdere om du skal se neste program, som begynner om 5 minutter, eller om du skal gjøre noe annet. Du leser et kapittel i en bok, du er ferdig. Skal du fortsette, eller la være å finne på noe annet. Så dagens teknologi er med vilje frarøvet alle stoppsignaler. Er du på Facebook, så er det ingen bunn. Du kan scrolle til du blir nummen i fingrene. Ser du på en YouTube-video, og den er ferdig, så begynner neste å spille automatisk. Ungdommene våre som spiller Fortnite, veldig populært spill, skytespill. Du kan ikke stoppe spillet og pause, da må du begynne på nytt. Og spesielt unge mennesker da, som har en hjerne som ikke er helt ferdig modnet, og som har litt problemer med å se konsekvensen av handlingene sine, på samme måte som vi voksne gjør, det er jo en viktig grunn til at de kan sette seg ned med en skjerm og sitte i 8-9 timer og spille. Glemme å gå på do, glemme å spise. Så den er mangel på stoppsignaler, kombinert med at det er veldig avhengighetsskapende, er en fra teknologigigantenes ståsted en fantastisk kombinasjon for å distrahere oss vekk fra det vi driver med og på deres plattform. Det du omtaler er vel det som kalles doomscroll, er det ikke det? At det aldri stopper. Ja. Jeg mener så, jeg så et intervju med han som fant opp doomscroll og angret veldig på det. Ja. Han som fant opp at man ikke trykker neste, men scroller videre. Det er jo så mange spørsmål, og det er så mange innfallsvinkler på det her. Kan jeg si noen ting som jeg har gjort personlig da, for å prøve å bekjempe det her for meg selv? Og så kan du gjerne foreslå hvis det er noe man kan gjøre. For det er jo, altså alle vet det her. Det her er, du sparker inn i åpen dør, alle vet at det her er et problem. Og likevel sitter alle på telefonen. Og jeg har hatt et veldig stort problem med det, og det har tatt mye tid. Så en ting jeg gjorde var å begynne å det var jo både Twitter og Reddit som jeg brukte mye tid på begge to, for jeg likte å føle meg oppdatert og sånn. Holdt på med cirka i 13 år, mer eller mindre litt sånn av og på, men stort sett 13 år siden det begge kom inn. Og begge to hadde problemer, så jeg slettet begge de appene samme dagen i sommer. Og så har jeg ikke apper fra Instagram, ikke Snapchat, ingenting egentlig. Så når jeg plukker opp telefonen min, så kjeder den meg veldig mye. Det er ingenting å gjøre på telefonen. Du kan gå på hjemmesiden og sånne ting, men det som før var en sånn, at jeg kan bare sitte der og uendelig underholde meg selv, det er borte. Men jeg har det tilgjengelig litt på datamaskinen,
Men det er en helt annen dynamikk, merker jeg. Er det noe sånne type ting man kan gjøre? Eller å bytte ut Instagram-appen med www.instagram.com på mobilen? Altså, gjør det noe? Er det stor nok forskjell fordi at det ikke har alle de her grepene som en app kan ha? Ja, det vil nok hjelpe. Altså, jeg tror jo at hvis vi skal bruke skjerm mindre, ikke sant? For det er jo ikke snakk om å ikke bruke skjerm. Det er jo... Dette er jo verktøy som vi har blitt helt avhengig av, og som beriker hverdagen vår. Det er vel blant noen som ønsker seg tilbake til en full analog verden. Vi bruker disse telefonene til mye nyttig, og det skal vi fortsette med. Digital kompetanse er viktig, å lære barn og ungdommer og så videre. Men vi bruker telefonen og skjermen alt for mye, og på en uhensiktsmessig måte kanskje. Så hvordan kan vi gjøre noe med det? Og jeg tror jo at den viktigste kampen, altså den står faktisk ikke på individnivå. Vi kan godt gi tips til enkeltindivider og hvordan de kan bli litt mindre avhengig av sin skjerm og bruke den mindre, men skal vi komme noen vei, så tror jeg faktisk vi må benytte lovverket. Så vi har alle mulige regler for ting som er veldig avhengighetsskapende i samfunnet. Vi har regler for alder, på alkohol, på tobakk, på alt mulig. Vi har regler for å bruke sikkerhetsbelte i baksetet, så det er tryggere for barna våre. Vi har ingen regler når det gjelder mobil. Så det tror jeg er det ene. Vi må bruke lovverket faktisk. Og så må vi stille krav til teknologigigantene. De blir påvirket av oss som forbrukere, så vi må kreve faktisk at de gjør noe med produktene sine, så de blir mindre avhengighetsskapende. Der er det ferdig med å skje ting. Spesielt i USA, hvor det er store grupper som stiller teknologigigantene til veggs, så sier de, vet du hva, vi slutter å bruke deres produkter hvis ikke dere gjør endringer. På individnivå så tror jeg det er ganske mye vi kan gjøre også, og noe av det du nevner er ganske sentralt. Vi har gjort noen studier hvor vi har sett at hvis du ikke nødvendigvis fjerner appen din, det er veldig effektivt, hvis du vet du er mye på Facebook eller Insta, så bare fjerner du fra telefonen, så har du på mange måter løst et problem. Det er det ikke alle som får til. Men hvis du gjør alle appene dine grå, enkelt tastetrykk på mobilen, så blir telefonen din dritkjedelig. Du bruker den 30% mindre. Hjernen din er også ganske lat, så hvis du gjør det litt mer tungvint å komme deg inn på de appene du bruker for mye, for eksempel Facebook, scroll 3-4 ganger til venstre på telefonen din, lag en mappe, lag en ny mappe inni den mappen, og inni der så putter du Facebook-appen. Så vil hjernen din, når du setter deg på T-banen og tenker, nå har jeg 1 minutt til å gå på skjerm, så gidder du ikke, for det tar så lang tid å finne fram til den Facebook-appen. Ha regler for deg selv, hvor du har tidspunkter på døgnet, zoner i huset, hvor du har bestemt deg for at du ikke skal bruke mobil. Det kan være etter du kommer inn fra jobb, til barna legger seg, spisesituasjoner når du spiser middag. Men da må telefonen fysisk legges bort, altså. Du kan ikke ha den i baklomma. Da blir du fristet. Jeg har en regel for meg selv, at jeg legger den i bilen. Det er ikke langt unna, men hjernen gidder ikke å gå ut i bilen bare for å hente mobilen, når jeg kjeder meg noen sekunder. I bilen når du er hjemme, eller når du er ute på bilen? Ja. Jeg legger mobilen i bilen hjemme, når den står på parkeringen. Noen timer. Så du har ikke mobilen inne i huset? Nei. Herregud, så tenk. Og da er det jo folk som sier til meg, ja, men det går jo ikke an. Tenk deg om det skjer noe viktig, ja. Altså, tenk deg om noen ringer og... Altså, herregud, altså, jeg er 53 år. Mobiltelefon fikk jeg på slutten av 90-tallet. Klarte meg helt fint. Altså, vi må jo ikke være tilgjengelig 24 timer i døgnet. Når var siste gang du fikk en telefon hvor det handlet om liv og død? Jeg har fått en sånn, og det setter en støkk i deg som du aldri glemmer. Jo da, altså det er klart, det skjer jo av og til, men ikke på et nivå hvor du trenger å ha telefonen 24 timer i døgnet tilgjengelig. Det tror jeg skaper flere problemer enn det løser. Fjerne lyder, det vet vi. Den plingelyden som kommer fra appene dine, fjerner du de, så bruker vi telefonen skjerm 30-40% mindre. Men som et kompromiss da, en ting jeg har gjort er å fjerne alle lyder som telefonen lager. Den ringer ikke, den piper ikke, den vibrerer ikke. Gjør det noe alene? Altså, å legge den i bilen er jo en veldig drastisk løsning, men jeg ser hvordan det kan funke å vende kroppen av den følelsen av at du alltid har mobilen på deg. Men
hvis du bare tar bort lyden, hvis du bare eliminerer, som du sier, farger, og hvis du kanskje fjerner TikTok, som jeg tror kanskje kan være en god idé, har det så stor påvirkning? Altså, hvis du, har du prøvd å måle sånne type ting, altså bare de passive tingene man kan gjøre uten å fjerne det praktiske med det? Ja, jeg har ikke målt det, men det er forskere som har sett på det, og da er det litt sprikende resultatet, men det enkle svaret er ja, det hjelper. Så hvis du har en kombinasjon av at du tar og fjerner noen av fargene, så blir det mindre dopaminutstillelse. Det er jo motivasjonsbiten blir da borte. Og hvis du gjør det litt vanskeligere å finne appen, legger den en mappe litt langt bort, og i tillegg gjør ikonene grå, så ser vi at man reduserer bruken mellom 30% og 50% faktisk. Så det er veldig effektivt. Hvis man klarer å holde fast ved det da. Jeg skal snakke litt om det her som en sykdom som det nesten føles som, i hvert fall når du sitter og ser på folk som sitter alene på et busstopp, så ser det her ut som en narkis, enkelt og greit. Det er det, det i mine øyne noe som. Og hvis jeg tenker på de to mest skremmende tingene jeg har sett, er på den ene siden er hvordan en sjimpanse håndterer en iPad. Veldig intuitivt. Og greier å sitte og scrolle i bilder og åpne opp og lukke og fjerne. Egentlig bruker det ganske bra, men på den samme måte en toåring med en iPad. Det er virkelig sånn dystopisk syn. Vet vi hva det her gjør med små barn, både fysiologisk og psykologisk? Jeg har hørt tidligere at det også kan påvirke ting som øyeutviklinga, å sitte med en skjerm i så tidlig alder, fordi at øyet driver fortsatt å justere seg på et fysisk nivå, og ikke minst psykologisk. Da. Ja, vi vet litt. Og liksom bakgrunnsteppet her, så jeg har sittet i et panel i helsedirektoratet, sånn faglig ekspertpanel, hvor vi lager nasjonale anbefalinger for fysisk aktivitet og stillesitting. Det lager vi til befolkningen hvert 5. år. Og det er basert på all forskning som er gjort på verdensbasis, hvor viktig det er å bevege seg, blant annet for barn, unge og voksne. Og i de anbefalingene som kom nå i fjor, så har vi for første gang tatt med skjermtid. Og det har du kanskje fått med deg i media, det var litt ramaskrik, der anbefalte vi at barn under 2 år ikke skulle bruke skjerm i det hele tatt. Og er du litt over 2 år, så skal du bruke det minst mulig, og er du ungdom og voksen, så maks 2 timer hver dag. Og det er jo basert på det vi vet av forskningsstudier. Men så må vi huske en ting, og det er at dette fenomenet med å bruke skjerm, sånn som vi bruker det i dag, det er et veldig nytt fenomen. Det oppstod egentlig ikke før 2007-2008, da iPhone kom på markedet for fullt. Så det er litt begrenset hvor mye forskningsresultater vi har på langtidseffekten av å bruke skjerm. Det har egentlig ikke gått lang nok tid. Men spesielt når det gjelder barn, så opererer vi litt etter før-og-var-prinsippet. Og det vi vet fra forskning er at barn under 2 år som er mye på skjerm, de har forsinket hjerneutvikling. Ikke irreversibel hjerneskade, men de lærer seg å snakke senere, de lærer seg å gå senere, de har dårligere kognitiv utvikling, intelligens, hjernens generelle utvikling går langsommere. Det ser vi klart og tydelig. Og det handler ikke om at skjermen i seg selv gir hjerneskade til barn, men det handler om at hvis du har en 2-åring som sitter 2 timer, ligger passivt foran en skjerm, så er det noe det barnet ikke får, som er helt sentralt for hjernens utvikling, og det er jo bevegelse. Ekstremt viktig for barn. Berøring, nærkontakt med omsorgsperson, mor eller far eller andre omsorgspersoner, det blir det mindre når du er på skjerm. Så hevet over enhver tvil altså, at de minste barna, de har absolutt ikke godt av å være så mye på skjerm. Hvis vi ser på det her som en sykdom igjen da, hva er et vanlig symptom eller tegn på at du er avhengig av mobilen? Ja, og så er jo da litt av det som er utfordrende her, det er jo at mobilen er jo et nyttig verktøy, så det er ikke som en del andre ting vi blir avhengig av. Det er vanskelig å argumentere for noen nytteeffekter av heroin, eller kokain, eller alkohol for den saks skyld. Sånn at når er det går fra å være en, kall det en sunn avhengighet, altså du bruker disse verktøyene i det daglige for å gjøre livet bedre, og når er det det blir et problem, og du har blitt avhengig.
Det utrolig vanskelig å si, men jeg vil jo si at det, og det jo noen spørreundersøkelser du kan ta da som gir deg lite hint om du avhengig. Hvis noe av det første du gjør på morgenen å sjekke telefonen din, og noe av det siste du gjør før du legger deg på kvelden å være på skjerm, hvis det sånn at det går utover hverdagsfunksjonen din, altså det andre områder av livet ditt som lider fordi du på skjerm, du bruker mindre tid med familien din, med venner, med bekjente, du beveger deg mindre, du sover mindre, så vil jeg ha sagt at da det et problem. Da det en problematisk avhengighet. Det høres veldig ut som alkoholavhengighet, det siste du beskrev. Ja da, og det jo, og så jo spørsmålet da, for å kalle noe avhengighetsskapende, så det noen kriterier som har vært på plass. Det ene du får en ubehagelig følelse når du ikke bruker rusmidlet eller teknologien, det vi kaller abstinens. Det ser vi ganske klart og tydelig på de som virkelig, altså vi har jo folk som har angstsymptomer når telefonen begynner å bli ladet ut, hvis de på steder uten dekning, hvor de ikke kan komme seg på nett, eller telefonen ikke tilgjengelig. Så abstinensreaksjon, det ser vi ved skjerm, veldig mye skjermbruk. Det andre kriteriet som må være på plass det vi kaller toleranseutvikling, som betyr at du må stadig vekk øke dosen av rusmidlet ditt for å få samme effekt som du tidligere fikk med en lavere dose. Alle som har drukket alkohol vet jo det at første gang du drikker alkohol, så skal det veldig lite til før du blir beruset. Drikker du litt over tid, så må du stadig vekk ha mer alkohol for å få samme promille som du tidligere fikk med lavere dose. Eller samme ruseffekt da. Der vi litt usikre når det gjelder skjerm. Det sånn at du må stadig bruke mer skjerm for å få samme belønning som du tidligere fikk med litt mindre? The jury is still out. Der ingen helt sikre resultater ennå. Man kan vel argumentere med at appene har blitt vesentlig flinkere til å gjøre det avhengig. Og hvis man ser på de genistrekene de har gjort opp igjennom, så tror jeg ordet like var en helt vanvittig genistrek når det ble funnet opp av Facebook. Og samme følger på Twitter, det at det kalles følger, ikke abonnent for eksempel, tror jeg har en ganske stor psykologisk effekt på brukerne, at de føler at de har en følgerskare. Jeg husker når det kom, folk diskuterte følger hele tiden liksom. Du, absolutt, og spesielt det du nevnte om likes revolusjonerte Facebook. Det var da Facebook gikk fra å være noe som noen hadde, som ikke hadde så veldig stor impact, til plutselig å bli allemannseie. Og det de gjør der jo at de hacker inn i et sånn dypt menneskelig psykologisk behov for å være en del av et fellesskap, være en del av noe større, det å bli anerkjent og det å bli sett. Altså det jo en av de tingene som motiverer oss aller mest, og det evolusjonsmessig viktig grunn, altså vi trenger å bli sett, anerkjent, føle at vi en del av noe litt større enn oss selv. Det har opp gjennom vår eksistens vært veldig beskyttende, redusert sjansen for å bli drept. Vi overlevde bedre på savannen om vi var en del av en flokk, enn om vi var bare enkeltindivider alene. Da var vi mer utsatt for å bli drept, rett og slett. Og det jo nesten sånn sosialt selvmord, vet du, det å legge ut noe på Facebook, altså ikke få noen likes. Altså det jo noe av det verste som kan skje, så vi blir ekstremt belønnet når vi ser at noen liker det vi har gjort. Noen ser oss, anerkjenner oss, vi en del av et fellesskap. Så den like-funksjonen fra Facebooks side har vært helt genial. En ting når man skal snakke om for eksempel avhengighet, men også mentale lidelser og alt sånn, så kan det jo ofte være interessant å se om folk som har andre typer, altså som veldig seriøst, for eksempel psykiatriske lidelser, mer disponert for å for eksempel bli alkoholiker eller narkoman, eller vice versa at narkotisk stoffer leder til mentale sykdommer. Finnes det noen sånne studier med avhengighet av mobil, at det korrelerer mer med for eksempel enten annen rusavhengighet eller mental ustabilitet og sånne ting? Ja, svaret ja. Og så det litt mer nyansert svar også. Noe av det som best dokumentert, det sammenhengen mellom bruk av sosiale medier og mentale lidelser, spesielt depresjon. Der ser vi klart og tydelig
at jo mer du på sosiale medier, jo større sannsynlighet det for å utvikle depresjon. Og så har man, det har vi vitt ganske lenge, og så har man jo vært litt usikker på hva høna og hva som egget. For hvis du ser en sammenheng mellom to forskjellige ting, det å bruke mobil, sosiale medier og depresjon, så spørsmålet hva høna og hva egget. Det sånn at du blir deprimert av å bruke sosiale medier? Eller det sånn at de som deprimerte bruker sosiale medier mer? Og der tror vi nok at det en liten kombinasjon, men de nyeste studiene som vi gjort viser et klar og tydelig årsakssammenheng, altså at det den økte bruken av sosiale medier som fører til dårlig mental helse. Og vi tror også vi vet hvorfor, og det handler mye om at vi mennesker, vi finner det helt naturlig å bruke andres liv som en målestokk for hvordan vi har det selv. Sånn at hvor bra jeg har det med meg selv avhenger litt av hvordan jeg opplever at menneskene rundt har det. Og hvis dine venner som mine venner på Facebook, så det jo stort sett glansbildeversjonen av folks liv du ser. Du ser at de har besteget en ny fjelltopp, hoppet fallskjerm, romantisk middag, fått A på eksamen, konfirmasjon, altså det bare gladsaker. Det veldig få som legger ut ting som også skjer i livet, med skilsmisser og vanskelige ting, og mistet jobben og så videre. Så spesielt unge mennesker ble veldig påvirket av det der, sånn at der ser vi en klar og tydelig sammenheng. Jo mer du på sosiale medier, jo større sannsynlighet for å få dårlig mental helse. Og så ser vi også at det en sammenheng mellom hvor mye skjerm du bruker og risikoen for å bli rusavhengig. Men der vet vi ikke helt hva høna, hva egget. Det sånn at det å være mye på skjerm øker sannsynligheten for at du blir rusavhengig? Eller det sånn at rusavhengige får en ekstra kick ved å også bruke skjerm? Så der vet vi ikke helt. Hvis man tar drastiske tiltak, som for eksempel å bytte ut telefonen sin med Nokia-telefonen fra gammeldags, eller man legger telefonen i bilen, eller du gjør det er enkel ting som at ungene må lade telefonen i gangen, få ikke lade på rommet og sånne ting. Eller at man bare gjør skjermen grå, sånne type tiltak. Hvor lang tid tar det fra du starter med sånne tiltak til du kan måle en forskjell i enten oppførsel eller mental helse, eller dopaminnivå, eller andre ting? Ja, det jo et veldig godt spørsmål. Jeg, basert på all den forskningen som gjort, så tror jeg vi kan, og som jeg også har skrevet om i den boken min, det digitale dopet, så tror jeg hvis vi skal oppsummere litt hva som det største problemet med å bruke skjermen så mye som vi gjør, så det at det stjeler tid fra andre viktige aktiviteter som vi trenger for å ha det bra. Søvn, fysisk aktivitet, bevegelse, sosialt samvær, for å nevne tre da. Og det vi ser veldig tydelig at hvis du klarer å kutte ut mobilbruken din, eller ikke kutte ut, men kutte ned da, la oss si at du har noen regler for deg selv om hvor du putter telefonen, og ikonene blir grå, og du fjerner litt lyder, og så ser vi kanskje at man bruker telefonen en time mindre hver dag. Det vi kan måle, det jo at når du bruker telefonen din en time mindre hver dag, så sover du litt mer, du beveger deg litt mer, og du mer sosial, som tre av bærebjelkene for helsa vår, fysisk helse og mental helse. Så indirekte så kan vi måle at det bra for deg. Ikke sant? Fordi du gjør mer av de tingene som vi vet veldig godt viktig for oss. En ting jeg har lurt litt på, igjen når man sitter på et busstopp og ser på en 50-60 stykker i alle aldre. Hva det, og ikke minst, det jo et vanskelig spørsmål å svare på, men hva du tror som årsaken, underliggende årsak til at man velger telefonen over for eksempel partneren står ved siden av deg, eller vennen din, eller bare å sitte og lukte på verden. Det noe man prøver å flykte fra? Er det en escape, eller det noe dypere ting? Hva du tror som den underliggende årsaken til det her? Nei, altså jeg tror den underliggende årsaken handler ikke om at det noe som mangler i livene våre, eller at vi flykter fra noe. Jeg tror rett og slett at det jo den teknologien der, den så avhengighetsskapende. Og jeg sammenligner litt med en som
en som røyker, eller en som bruker snus, eller hva det måtte være for noen andre avhengighetsskapende substanser og ting, da. Så kan jeg spørre folk, jeg har jobbet som fastlege mange år og spurt folk som røyker, hvorfor plukket du opp en røyk nå, eller hvorfor røyker du nå? Nei, det vet jeg ikke, vi tenker ikke over det. Altså, det har blitt en uvane, en avhengighet, som man gjør litt på autopilot. Og jeg tror det den viktigste grunnen til at vi så mye på skjerm. Ikke fordi det mangler noe, eller vi flytter fra noe, men rett og slett fordi at det så jækla avhengighetsskapende at det vanskelig å la være. Komikeren Bo Burnham, veldig sånn gjennomtenkt, relativt ung fyr, sa i et intervju en gang at han skulle prøve å snakke om liksom, hva han trodde om fremtiden, kontra sosiale medier og alt sånt. Og det han sammenlignet var nettopp med røyking. Og da var det sånn at, når vi ser tilbake på 60-tallet, så var det sånn, ja, legen min røyka. Og så skulle han se tilbake på nåtiden, og så var det, yeah, my psychiatrist had a Twitter. Ja. Tror du vi kan havne i en sånn situasjon der at nå når du står og røyker på et gatehjørne, så ser du ut som en idiot. Altså det er helt uforståelig at noen kan stå og røyke i 2023. Tror du vi kommer til det punktet at, for jeg opplever at ungdommer er veldig bevisst på det her problemstillingen og er bekymret for å være avhengig av mobil og så videre. Er det her i endring, eller er det her liksom et ustoppelig tog? Veldig godt spørsmål. Jeg tror det kommer til å skje endringer. Jeg tror selvfølgelig at disse telefonene er kommet for å bli. Vi kommer til å bruke det. Vi kommer til å bruke det masse. De er nyttige også. Men jeg tror det kommer til å skje noe av to årsaker. Igjen, fordi vi som enkeltindivider blir mer og mer klar over at dette faktisk ikke er bra for oss. Det er litt som røyking. Mine foreldre røykte begge to. Og det var mest fordi da de begynte å røyke, faren min begynte å røyke på 1950-tallet, så var det jo ingen som visste at det var farlig. Det ble sett på som litt kult, og så ble man gradvis klar over skadevirkningene. Det var mange, mange tiår før man skjønte det, og da begynte jo folk å slutte å røyke. Og så tror jeg det kommer til å bli litt med skjerm også. Vi kommer ikke til å kutte det ut, men jeg tror de aller fleste får mer og mer kunnskap om, og erfarer det selv, at det egentlig ikke er bra for oss å være så mye på skjerm. Så det blir en slags selvregulering der. Og så tror jeg at myndighetene kommer på banen, og det ser vi allerede litt tegn til, at man prøver å lage noen restriksjoner for skjermbruk. Det kan være altså mobilfri skole til aldersgrense, hvor du må inn med bank-ID for å logge deg på visse spill. Altså, mulighetene er uendelige, men så tror jeg også at vi som forbrukere har så stor makt at vi kan og kommer til å tvinge disse store produsentene til å gjøre noen endringer i teknologien sin, for å gjøre det mindre avhengighetsskapende. Akkurat som myndighetene gikk inn og regulerte hvor mye nikotin du kan putte i sigaretten, for eksempel. Så ja, jeg tror det kommer til å skje endringer. Jeg tror jeg kunne snakket med deg i timesvis her, så kan du bruke så mye mer av tiden din. Bare et siste spørsmål. Du nevnte 5 timer i sted. Er det et tall som er mobilbruk? Og når du sier akkurat 5 timer, så bare husker jeg tilbake fra slutten av 90-tallet, når de snakket om hvor mye amerikanere så på TV. Og da mener jeg å huske at det var akkurat 5 timer. Har vi bare erstattet TV-en med mobilen? Nei, vi har jo ikke det, for vi bruker skjerm, altså når jeg sier skjerm, så mener jeg da primært mobiltelefon, men også iPad, er veldig mye mer enn det vi har brukt TV. Og så er det disse forskjellene som jeg sa tidligere, at TV-en er ikke laget for å gjøre det avhengig, det er telefonen, og du har disse stoppsignalene, så vet du hva, nå begynte jeg på et resonemang, og så husker jeg ikke helt første delen av spørsmålet ditt. Nei, det var om vi egentlig bare har byttet ut TV-en med enheter. Nei, vi har ikke det. Bare siden du sa 5 timer, det var derfor jeg stusset på det. For meg høres det lavt ut. Ja, altså tallet her, saken er at vi har ikke veldig gode tall på nøyaktig hvor mye tid vi bruker på mobil. I alle fall ikke når det gjelder voksne, men vi har ganske gode tall når det gjelder barn og ungdommer. For da har vi noe som heter ungdata-undersøkelsen. Og der ser vi vel at i snitt så bruker ungdommer 4 timer på skjerm hver dag. Det er utenom skoletid. Så det er bare bruk før og etter skolen. Og så er det 1/3 av ungdommene som er minst 6 timer på skjerm hver dag. Ikke sant? Og
jeg mener det først og fremst urovekkende, fordi vi ser at du 6 timer på skjerm hver dag, så leker du mindre ute på løkka, du mindre med kompisene dine, du med på færre fritidsaktiviteter, du beveger deg mindre, du sover mindre. Da vi inne på bærebjelkene for normal og god utvikling og helse hos barn. Sant? Det å få nok søvn, det å være i bevegelse, det å utvikle sosial kompetanse gjennom vennskap og lek. Så det grunn til å være bekymret, synes jeg. Til slutt, hvor tror vi ender vi opp på et sånt romskip, sånn som i den tegnefilmen Wall-E, der det sitter alle morbid og vektig på en sånn flygende stola, og bare blir underholdt kontinuerlig? Det det som endgamen her? Nei, jeg tror ikke det, og det så selvfølgelig mange grunner til at vi blir både overvektige og inaktive. Mobilen en av mange årsaker. Nei, vet du hva, jeg litt optimistisk, for jeg tror at vi etter hvert kommer til å innse og skjønne hva som god bruk av disse verktøyene, for det jo masse positivt ved den, og at vi i større og større grad klarer å vinkle det over dit, og rett og slett huske at mobilen til for oss, ikke motsatt. Og at vi klarer å i større grad bruke den på en fornuftig måte. Men det et stykke til vi der ennå. Til slutt, så jeg vet du har skrevet, det 4 bøker? Så hvis du har lyst til å fortelle om dem, så må du gjerne gjøre det. Ja, det gjør jeg gjerne. Jeg har da skrevet den boken vi har snakket litt om i dag, som heter Det digitale dopet, som handler om mye av det vi har snakket om. Det handler om hvorfor har vi blitt så avhengige av disse tekniske dubbedittene våre, og ikke minst hva kan vi gjøre for å kanskje kutte ned bruken litt. Så har jeg skrevet en bok som heter Sterk hjerne med aktiv kropp, som handler om hva det som skjer inne i hjernen din når du beveger deg. Vi vet jo alle at det å være fysisk aktiv, det bra for kroppen, men sannsynligvis hjernen det organet som påvirkes aller mest i riktig retning eller i positiv retning når vi beveger oss. Alt fra konsentrasjon, hukommelse, kreativitet, evne til å vurdere risiko, humør til god hjernehelse bidrar vi når vi beveger oss. Så har jeg laget en bok som heter Lev til du blir 100, syv nøkler til et langt og godt liv. Ganske selvbeskrivende titel, vil jeg tro. Handler om hva det vi selv kan gjøre for å leve friskest mulig, lengst mulig. Det handler om kosthold og søvn selvfølgelig, det handler om sosialt samvær, og så videre og så videre. Og så har jeg skrevet en bok som heter Mat for hjernen, som en kombinert faglig bok, men også en kokebok med retter for mat som sunn for hjernen. Og så jobber jeg med en 5. bok, som jeg har den alt for snart på, som handler om oppmerksomhetskrisen. Altså, vi står på toppen av verdens høyeste informasjonsfjell, vi blir bombardert med informasjon og kunnskap og data og alt mulig, og så vi i en dyp oppmerksomhetskrise. Nesten umulig å fange oppmerksomheten til folk lenger, og det handler blant annet mye om bruk av digitale verktøy og skjerm. Det var kort om mine bøker. Tusen takk for du stilte opp intervjuet, det var veldig informativt. Takk skal du ha, veldig hyggelig, takk.